Velkommen. Bane NOR leverte planforslaget for tiltaket Tilsving-Elverum til Elverum kommune 15.6. Planforslaget ble behandlet og vedtatt lagt ut på høring av formannskapet 30.9. Jeg heter Eirik Winther og er prosjektleder i Bane NOR for denne reguleringsplanen. Vi skal i denne presentasjonen orientere generelt om prosjektet, konsekvensutredningen og planforslaget. Videre skal vi orientere litt om grunnervervsprosessen, og til slutt litt muligheter for medvirkning. Som kjent kommer Rørosbanen fra øst og svinger nordover inn på Elverum stasjon. Tilsvinget sørover gir mulighet for å kunne kjøre direkte mot Kongsvinger. En tilsving på Elverum vil bidra til å redusere transportkostnader for skogsnæringen og legge til rette for mer tømmer på bane. Tilsvinget er et av flere godstiltak som planlegges på banestrekningen som strekker seg fra Hamar til Elverum og sørover til Kongsvinger. Prosjektet har jobbet med utgangspunkt i målene som vises her, der effekten av tiltaket skal redusere fremføringstid for godstog mellom Røros og Solørbanen, med en planlagt ibruktagelse i 2026. Da ønsker jeg å gi ordet videre til Nils Ener Lundsbakken fra Asplan Viak, som vil orientere nærmere om konsekvensutredningen og planforslaget. Da skal jeg starte med å si litt om status og fremdrift i prosjektet. Det ble varslet oppstart og høring av planprogram 25.11.2019. Etter det så har det pågått en prosess med utarbeidelse av planforslag og konsekvensutredning, og det ble oversendt til Elverum kommune for førstegangsbehandling i juni 2020. Saken ble behandlet i formannskapet 30.9.2020 og vedtatt lagt ut på høring og offentlig ettersyn, og det er den perioden vi er inne i nå. Vi håper på endelig vedtak av planforslaget i kommunestyret januar 2021. Vi mottok flere innspill ved varsel om oppstart og høring av planprogram. Innspillene er oppsummert i siste utgave av planprogrammet. Her er det verdt å nevne at Forsvarsbygg varslet innsigelse til alternativ 2 med begrunnelsen om at dette alternativet i for stor grad vil medføre inngrep i arealet som Forsvaret har avsatt for fremtidig utbygging av militærleiren ved Terningmoen. Da skal jeg starte med å si litt om de to utredningsalternativene. Og jeg starter med alternativ 1. Dette alternativet etableres på sørsiden av Rørosbanen og parallellføres med Rørosbanen i den vestre delen her, før det føres over inn mot Vindheia-området og kobles sammen med Solørbanen rett nord for Sperrestøperi. I dette alternativet så ville dagens planovergang over jernbanen ved Terningmoen bli erstattet med en undergang for kjørende, gående og syklende. Det blir også etablert en ny undergang for gående og syklende i Vindheiavegen. Den er vist i illustrasjonen ute til høyre her. Adkomst for kjørende blir via en ny vei som etableres fra fylkesveien i sør over Solørbanen i Bru og inn til Vindheiavegen i dette området. Den gir adkomst til Vindheia, Myggbukta og skytebana. Utsnitt fra 3D-modellen for den nye vegen i sør er vist til høyre her. Alternativ 2 har en noe lengre trasé for tilsvingen og starter i samme område som alternativ 1. Alternativ 2 forlater Rørosbanen tidligere enn alternativ 1 og går tyngre innover Forsvarets eiendom på nordsida av skytebana. Videre berører alternativet noe næringsbebyggelse og boligbebyggelse i Vindheia-området, før det går over mot Solørbanen og kobles sammen med den nord for brua over Terningåa. Også dette alternativet har med seg en løsning med kulvert for Forsvarets trafikk mellom det militære området og skytebanen.
I Vindheiavegen er det planlagt en ny kulvert for både gående, syklende og kjørende under jernbanen. Den vil gi tilgang til skytebana, til Myggbukta ned hit og til søndre del av Vindheia-området. Det er da nødvendig å bygge en ny vei tilbake igjen mot Vindheiavegen her. Oppe til høyre ser vi utsnitt som viser den nye undergangen for Forsvaret. Og nede til høyre ser vi utsnitt fra undergangen for Vindheiavegen. Den som er interessert på 3D-modellen for både alternativ 1 og 2, kan spille av videoer for begge alternativer på Bane NORs prosjektside. Så skal jeg komme litt mer inn på konsekvensutredningen og resultater av den. Først vil jeg si at en konsekvensutredning det er en samfunnsøkonomisk analyse av tiltaket som vi bruker til å sammenligne alternativene. Og konsekvensutredningen inngår da i en del av beslutningsgrunnlaget for Bane NOR når en skal velge løsning som en ønsker å gå videre med. Utredningen er gjort i en henhold til en overordnet metodikk som Vegvesenet har utarbeidet. Og i dette tilfellet så er det vurdert både prissatte og ikke prissatte konsekvenser. Prissatte konsekvenser er typisk det vi kan måle i kroner og øre som en investeringskostnad, mens de ikke prissatte konsekvensene er mer miljøforhold og konsekvenser for omgivelser som vi ikke uten videre kan måle med kroner og øre, og som vi da vurderer etter andre metoder. Det foreligger mange fagrapporter i konsekvensutredningen som den enkelte kan studere nærmere ettersom hva en er ute etter å vite mer om. I det bildet her så ser vi de viktigste utredningene som er en del av beslutningsgrunnlaget. Jeg skal komme litt inn på i det videre noen av temaene. Konsekvenser for kulturarv. Det er sånn at vi med alternativ 1 spesielt har noen negative konsekvenser for kulturminner i området. Og da er det noen brakker fra 2. verdenskrig som står inne på Forsvarets eiendom, som har en fredningsstatus. Vi vil ikke berøre dem direkte med tilsvingen, men vi har en nærføring rett til bakkant av brakkene, som er vurdert til å være noe uheldig i forhold til lesbarheten med tanke på det opprinnelige kulturmiljøet i området. Den nye tilsvingen, jernbanen, vil ha en avstand på 18 meter fra veggen på den nærmeste brakka som vi ser i illustrasjonen under. Så er det gjort en støyutredning for tiltaket i henhold til Miljøverndepartementets retningslinje for behandling av støy i arealplanleggingen. T1442. Forutsetninger for den støyutredningen det er at vi skal ha en makshastighet på toga på 60 km i timen. Det skal være elektrifisert jernbane, det vil si elektriske godstog og ikke dieseltog. Det skal være oppgradert bremseteknologi, som betyr at det er innført komposittbremser på alle tog. Det vil gi en redusert støy på antatt mellom 8-10 decibel. Trafikkprognosene tilsier 5 godstog og 14 persontog på Rørosbanen, og på den nye tilsvingen er det forutsatt 10 godstog i døgnet. I kartet her så ser vi resultatet fra støyberegningen for alternativ 1 og 2. For at det skal utløses krav om støydempingstiltak, så må boliger eller andre bygg som er beskrevet i T1442 falle inn under gul eller rød støysone fra tiltaket. Beregningene viser her at det er ingen boliger i fremtiden som vil ligge inn under disse støysonene, og det er dermed ikke krav til støyskjerming for jernbanen i dette området. Vi må da huske på at noen boliger som ligger tett på jernbanen vil bli innløst før utbygging, og dermed ikke er med i den beregningen. Vi har også vurdert veitrafikkstøy for alternativ 1.
Det er fordi vi i dette alternativet får en omlegging av vegtrafikken i området. Det betyr at det blir noe økt trafikk i denne delen av Vindheia-vegen, og dermed også noe økt støy mot omgivelsene. Resultatet fra beregningen viser at det er en bolig som blir liggende innenfor gul støyzone, og som dermed skal utredes for støytiltak. Og det er også 7 boliger som er registrert helt i kanten på gul støyzone, og som vil bli nærmere vurdert i neste fase. Vi har også vurdert konsekvenser for arealbruksendringer og andre lokale og regionale virkninger. For alternativ 1 så vil tiltaket medføre behov for å innløse flere boliger i Vindheia-området. Det vil også gå utover 2 bedrifter i området, der vi vil gå i nærmere dialog med bedriftene etter hvert for å avklare hvordan dette kan løses. Boliger og andre bygg som blir berørt av tiltaket og som skal innløses, er markert med kryss i plankartet. For alternativ 1 er det i denne utredningen her vurdert at det vil være positivt for Forsvaret med å få etablert en ny planskilt kryssing under jernbanen. Den vil erstatte en kryssing som i dag krysser jernbanen i plan, og som er mindre sikker og mindre effektiv for Forsvaret. Alternativ 2 vil medføre et direkte arealbeslag i et areal som er regulert og tiltenkt framtidig utvikling for militærleiren. Det arealet er markert med blå stipla linje i figuren til høyre. Det er også bakgrunnen for at Forsvaret har varsla innsigelse til alternativ 2. Alternativ 2 vil også da gi en begrensning for virksomheten ved skytebanene, og spesielt for gjennomføring av landskytterstevne er det vurdert at dette alternativet vil være mindre positivt enn alternativ 1. 1-2 bedrifter blir også direkte berørt med alternativ 2. De prissatte konsekvensene er sammenstilt i tabellen her. Det er estimert en investeringskostnad på 376 millioner kroner for alternativ 1 og 422 millioner kroner for alternativ 2. I tillegg så er det lagt på en skattefinansieringskostnad som er på 20%. Nytten for godskunder er den positive virkningen av tiltaket for de som driver transport på jernbanen, og vil kunne gjøre det i fremtiden. Den er beregnet til 21,5 millioner kroner for begge alternativer. Det betyr at i sum så gir det en netto nytte som er negativ for begge alternativer, fordi at den positive prissatte konsekvensen her er ikke større enn den negative med investeringskostnaden. For alternativ 1 er da netto nytte minus 429,5 millioner kroner, og for alternativ 2 minus 484,5 millioner kroner. Det er viktig å understreke at denne metoden gir ikke hele bildet, og er primært egnet til å sammenligne alternativer på dette nivået. For å vurdere om tiltaket er lønnsomt, må alle tiltak i godspakka på strekningene på Rørosbanen og Solørbanen vurderes samlet. Den tabellen her viser resultatet fra utredningen av de ikke-prissatte konsekvensene. Det er relativt små forskjeller mellom de to alternativene i utredningen. Men som vi var inne på tidligere, så er det noe mer negative konsekvenser knyttet til alternativ 1, som har nærføring til freda brakker på Forsvarets område. Den er derfor for kulturarv vurdert til å ha middels negativ konsekvens, og samlet sett så er dette alternativet derfor også vurdert til å ha middels negativ konsekvens for ikke prissatte konsekvenser. Det er derfor da rangert som det dårligste alternativet, og alternativ 2 er rangert som det beste utbyggingsalternativet. Tabellen her viser en sammenstilling av konsekvensutredningen for både prissatte og ikke-prissatte konsekvenser. Som det står her, er alternativ 1 det beste alternativet for prissatte konsekvenser.
Alternativ 2 er det beste for ikke prissatte konsekvenser, og det er primært på grunn av konsekvenser for freda brakker fra 2. verdenskrig. I den samlede rangeringen så er forskjellen i prissatte konsekvenser tillagt størst vekt. Vi mener at forskjellen i kroner og øre ikke kan veie opp for relativt små forskjell mellom alternativene med tanke på ikke prissatte konsekvenser. Alternativ 1 er derfor rangert som det beste utbyggingsalternativet i konsekvensutredningen. Basert på resultatene fra konsekvensutredningen og andre vurderinger har Bane NOR kommet til den anbefalingen at traséalternativ 1 legges til grunn for reguleringsplan og videre planlegging av tiltaket. Det er lagt vekt på følgende forhold for anbefalingen. Alternativ 1 er rangert som det beste alternativet ved en samlet samfunnsøkonomisk vurdering av prissatte og ikke prissatte konsekvenser. Alternativ 1 kommer best ut i en vurdering av tekniske egenskaper for vei og jernbane. Og Bane NORs kostnadsberegninger viser at alternativ 1 vil ha en lavere investeringskostnad enn alternativ 2. Alternativ 2 vil innebære inngrep og barrierevirkninger i arealer som er planlagt for eventuell fremtidig utvikling av leirområdet ved Terningmoen. Og Forsvarsbygg har varslet innsigelse til alternativ 2. Bane NOR vurderer derfor at dette alternativet vil medføre en større risiko for forsinkelser i den videre planprosessen enn alternativ 1. Basert på Bane NORs anbefaling er det da utarbeidet et reguleringsplanforslag for alternativ 1. En reguleringsplan har tre hoveddokumenter. Det er plankartet, og det er bestemmelser som er de juridisk bindende dokumentene, og det er en planbeskrivelse som følger reguleringsplan, og der konsekvensutredningen er oppsummert. I tillegg så er det ca. 10 fagrapporter og flere hundre sider med tekst. Vi anbefaler den som skal sette seg mer inn i denne planen å lese planbeskrivelsen først for eventuelt å bla opp i vedleggene etterpå hvis det er spørsmål rundt enkelttema som opptar en. Så skal jeg forklare litt rundt plankartet. Dette utsnittet er over Vindheia-området, og her er ny jernbane vist med brunt formål. Det betyr at innenfor her kan Bane NOR bygge den nye tilsvingen. Det er avsatt en noe bredere korridor enn selve arealbeslaget. Det betyr at Bane NOR vil sikre seg et litt bredere areal for å kunne gjennomføre nødvendig anleggsarbeid og for å kunne drive drift og vedlikehold av anlegget i ettertid. Det er også tatt høyde for at fremtidig jernbane skal elektrifiseres innenfor denne korridoren. Kryss over boliger betyr at Bane NOR forutsetter at disse boligene blir innløst før utbygging. Gult areal markerer fremtidige boligarealer. Det er boligtomter i dag som i fremtiden også vil kunne benyttes til boligformål. Lilla areal er delvis næringsområder i dag, og er delvis dagens boligområder som i fremtiden foreslås avsatt til næring. Her blir dagens bebyggelse innløst og revet ved utbyggingen. Bane NOR mener da at det vil være mest hensiktsmessig at eventuell fremtidig bebyggelse ikke er for personopphold, men at det kan bygges eventuelt lager, produksjonslokaler, garasjer og den type bebyggelse knyttet til næring i de lilla arealene her. Så skal jeg kommentere kort om noen planbestemmelser. Paragraf 1-2. Den stiller krav om at Bane NOR skal gjennomføre nærmere vurderinger av støytiltak før utbygging. I paragraf 1-3 er det regulert byggegrenser som gjelder i planområdet. Kommunale og private veier har en byggegrense på 5 meter fra grøft. Fylkesveier har en byggegrense på 15 meter fra midtlinjevei, og for jernbanen
er byggegrensa på 30 meter fra midtlinjespor, med unntak for garasjer, lager og produksjonslokaler, og tiltak da som ikke medfører personopphold. For den type tiltak kan det tillates å settes opp bygg i en avstand på inntil 15 meter fra jernbanen. Så ute til høyre så er det også lista opp noen rekkefølgekrav for jernbaneutbyggingen. Og de stiller bl.a. krav til tidspunkt for etablering av støydempingstiltak, nye veitiltak, underganger under jernbanen og stenging av planovergang ved Terningmoen. Da skal jeg overlate ordet til Arne Magnus Bråten, som skal si litt om grunnerverv i prosessen. Mitt navn er Arne Magnus, og jeg skal si litt om grunnerverv. Prosessen med grunnerverv starter etter at reguleringsplanen er vedtatt, og skal være gjennomført før anleggsperioden starter. Når reguleringsplanen er vedtatt, skal det fattes en beslutning om investering for gjennomføring av prosjektet. Bane NOR tar da kontakt med hver enkelt som skal avstå grunn og rettigheter, og gir informasjon i den forbindelse. Målet er å komme fram til minnelige avtaler, og vi skal følge et prinsipp om likebehandling. Når en eiendom blir berørt av grunnerverv, skal det gis erstatning for det økonomiske tapet. Det er da gjerne salgsverdi eller bruksverdi, eller gjenervervsverdi og særulemper. Vi følger erstatningsrettslige prinsipper, som da for eksempel er fastsatt i lov eller gjennom rettspraksis. I mange tilfeller kan det være aktuelt at Bane NOR dekker utgifter til juridisk og teknisk bistand. I forkant må dette avklares med Bane NOR for å se på nødvendigheten og omfanget. Forhandling om grunnerverv kan gjerne skisseres opp i tre ulike alternativer. I det første alternativet så er partene enige om avståelsen og erstatningen. I det andre alternativet så er partene enige om avståelsen, men ikke erstatningen. En sånn avtale gir prosjektet tilgang på arealene for å gjennomføre prosjektet, mens erstatningsutmålingen settes til et rettslig skjønn. I det siste alternativet så er partene ikke enige om hverken avståelsen eller erstatningen. Da skal det fattes vedtak om ekspropriasjon, og erstatningsutmålingen gjøres ved et rettslig skjønn. Så vil vi til slutt få minne om høringsfristen, som er 23. november. Innen denne fristen så oppfordrer vi alle som har innspill til planarbeidet eller spørsmål til planforslaget, om å sende det inn til Elverum kommune. Det kan sendes da til postmottak@elverum.kommune.no, og vi ber om at innspillet merkes Tilsving Elverum. Vi vil forsøke å besvare spørsmål til planforslaget fortløpende. Innspill til løsninger og til planprosessen vil bli besvart gjennom kommentarer til høringen når høringen er over, og det dokumentet vil bli vedlagt ved oversendelse til endelig behandling i kommunen.